Ok. Hallo, kjære vena. For det første vil jeg ha veldig mye creds, fordi jeg har vært så sinnssykt flink til å poste postvideoer den siste tiden. Greia er at det renner inn så mye post. Det tar veldig mye plass, og derfor så vil jeg bare ha det liksom... Jeg vil ikke bare ha det unna, for det... Men dere skjønner greia. Jeg har ikke så mye plass på det bitte lille kottet jeg bor på her. Så da er det greit å bare kjøre i gang. Jeg tenkte først at vi skulle starte med å åpne brevene og tingene som jeg fikk av dere på Tusenfryd. Nå har jeg plukket det jeg tror jeg fikk på Tusenfryd. Nei, på Tusen... Så er Tusenfryd det stod, og jeg mente Bø. Ja. Let's roll the video! Jeg er litt usikker på hva jeg fikk der, og hva jeg har fått liksom, på Nordic, eller i posten. Vi kan starte med den lille innpakka greia her. Det var to fnisejenter som kom bort når jeg lå og solte meg, tror jeg. Til Nelly fra tre jenter i Bø. Ravne, Erle og Ingeborg. Åh, jeg husker dere. Jeg er glad i deg. Glad i dere også. Slange, den var kul. Hvor skal vi putte den? Den kan henge den der. Den henger der. Tusen takk, jenter. Veldig hyggelig. Og så tenkte jeg at jeg skulle åpne opp disse to brevene her. Til Nelly. Elsker deg og kanalen din. Stå på videre. Hilsen Marte, 12 år. Wow! Så sinnssykt kul. Den her kommer jeg til å henge opp på veggen. Den var kjempekul. Fått med fileggenseren. Grønne øyne. Jeg tror du er den første som tegner meg med grønne øyne. Woo! Tusen takk! Til Nelly. Jeg vet ikke hvordan jeg skal si dette, men tusen takk for at du ble født. Du har hjulpet meg når jeg hadde en tøff tid. Du lager videoer, og du får meg til å føle meg bra. Jeg vet ikke hvordan verden hadde vært uten deg. Når jeg er lei meg, ser jeg på videoene dine, og det får meg til å føle meg bra. Du er helt fantastisk, selv om jeg ikke kjenner deg så godt, så vet jeg at du er en man kan stole på. Skulle ønske jeg hadde en venn som deg. Jeg er så stolt av deg for alt du har klart å gjennomføre. Uansett hvor vanskelig det er, så klarer du det. Du er ikke redd for å være deg selv. Stå på videre. Jeg vet du klarer det. Hilsen Marte, 12 år. Tusen hjertelig takk, Marte. Det var noen veldig fine ord. Er den her jævlig irriterende? Nei, hva faen gjorde jeg der? Nei, det er bare gamle personer som gjør sånn. Kjære Nelly, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne. Det er så mye som er bra med deg. 1. Du viser meg at man ikke må være en sminkjente. 2. Du viser meg at man ikke trenger å spise sunn mat. Jo, man trenger å spise sunn mat. 3. Du tør å være annerledes. 4. Du er 100% deg selv foran kamera. 5. Du holder oss oppdatert på Snap. 6. Du er morsom. 7. Du gjør livet enklere. 8. Du er en helt spesiell person for mange. 9. Du er rar. 10. Du deler alt med oss. Dette er 10 grunner til at du er en av mine favoritt-youtubere. Da du kommenterte Facebook-innlegget mitt, gjorde du resten av uka mi. Fantastisk. Elsker deg. Hilsen Helene. Så hyggelig at det gjorde dagen din. Det var jo... Det var hyggelig sagt. Tusen takk. Og så husker jeg faktisk ikke flere, men jeg har hvertfall funnet en hel bunch her med masse greier. Jo, den tegningen her fikk jeg fra en jente, men her står det ikke noen navn. Men den er kjempefin. Jeg husker jeg sa det til henne når jeg fikk tegningen også. Her også var det en jente fra... Altså... Let me just... Altså, hvor lik er ikke denne logoen min? Det er dritfett! Den er så kul! Kjære Nelly, unnskyld for stygg håndskrift. For meg er du en av verdens beste YouTubere, og det vil du alltid være. Jeg har hatt det skikkelig tungt i det siste, og det har alltid, og da mener jeg alltid, hjulpet å se på deg. Du er et stort forbilde for mange, og du kommer til å være mitt i hvert fall i 10.000 millioner år til. Du får meg til å le hele tiden, og du er bare helt fantastisk. Og hvis du får denne i enten posten eller Bø sommerlang YouTube, skal du vite fra min side at jeg elsker deg. Det du burde lage mer av er at dere roaster meg, og at du leser hatkommentarer. Elsker deg. Sist vil jeg bare si at du er helt amazing. Jeg skrev ikke så mye om meg, for det er deg det handler om. Åh, du er jo så søt. Tusen hjertelig takk. Stopp noen navn! Stopp noen navn! Tusen takk i hvert fall, og det sa jeg også til deg når jeg fikk den her. I love this! Love, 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 love! Høy, høy, høy! Den her også tror jeg fikk på mitt oppe, fordi at den hadde ikke noen konflutt. Coca-Cola-merke der. Hei, jeg er to jenter på 11 og 12 år. Den fineste rødtoppen vi kjenner. Vi har fulgt med på kanalen din sykt lenge. Håper du koser deg kjempe mye i sommerland. Du er en kjempesnill og søt person. Du fortjener alt godt og gi en hate. Vi skriver med PC fordi vi har fin handskrift. Håper du liker tegningen. Vi elsker deg to the moon and back. Du er kjempeswag. Love you, sweetie. Kanalen din er sykt bra. Elsker videoene dine. Fortsett med all din gode innsatsen. Hilsen Maja og Sine. Og så sist, når jeg var hentet pakker på kontoret, så var det en pakke som var ganske reven. Inni den så lå den posen her. Oppi her, dere! Få se nå, hvis jeg får det til så kult da. Klikker dette kult? Nei, jeg tror ikke det. Men oppi her så er det masse sånne smågaver med nummer på. Wow!
fancy, masse farger og greier. På det brevet her, når jeg prøvde å tolke det, så står det enten ikke vis foran kamera, men åpne gavene, eller ikke lys foran kamera, men åpne gavene. Jeg skjønte ikke. Jeg tør liksom ikke lese det, siden det står ikke, altså et eller annet rart ord, foran kamera, men åpne gavene. Så jeg tør ikke lese brevet. Men jeg skal åpne gavene, det skal jeg gjøre. Her står det en. Oi, en sprettball. Det er alltid gøy med en sprettball. Den var så fin farge på. Jeg er faktisk glad i rosa neglelakk, tro det eller ei. Så er det fire gaver igjen. Her er det nummer tre. Så morsomt at du liksom har nummerert den, da. Det er litt gøy. Det er det da. Dere trenger jo ikke bruke så mye penger. What is this? Ja, det her er sånn nøkkelring-ting. Den er litt tung til å henge på nøklene mine, men jeg skal bruke den som pynt. Shower gel. Det lukta så sykt godt, da. What? Kødder du? Ok, jeg fikk en sånn liten eske, og inni der så lå det to sånne her perleredobber. Og så sto det med en sånn liten lapp sølv. Er det ekte liksom sølv på de her greiene her? Tusen takk! Og så åpner vi siste her. Fra Tyrkia. NB Knuselig. Spennende. Det er stein. Det ser ut som en sprettball nesten, men det er ikke det. Det er liksom nå stein. Wow! Så kul! Og så er den fra Tyrkia. Tusen hjertelig takk! Da er det jo ganske synd hvis du ikke mener at jeg kan faktisk lese den i en video. Så er det synd at jeg ikke gjør det, men jeg tør ikke gjøre det, for at det, altså, ikke lys foran, ikke vis foran, er det noe? Jeg tør ikke gjøre det, men tusen hjertelig takk! Neste paket til Nelly. Jeg elsker YouTube-kanalen din og ser på den nesten hver dag. Jeg skulle ønske jeg møtte deg en gang. Jeg synes du er kul, søt og selvfølgelig en god YouTuber. Jeg håpet selvfølgelig på at du skulle vinne på Gullstuten, og jeg elsker deg så mye. Hilsen Mathea, 10 år. PS, jeg vet at du elsker kakao, så jeg har en overraskelse. Tusen takk! Jeg elsker kakao, det er helt riktig. Tusen takk! Da skal jeg kose meg masse med det. Hun har også tegnet meg her. Og så har hun laget et sånn navneskilt. Fra neste jente her så står det til Nelly. Hei, jeg er en jente på 12 og er en stor fan av deg. Elsker videoene dine, du er sykt morsom. Fortsett med det du holder på med. Hadde vært utrolig gøy å møte deg, men du bor ca. 10 timer unna. Er en jente som i perioder er deprimert, usikker og har dårlig selvtillit og har lite tro på meg selv. Men da jeg så videoen din der du fortalte om barndommen din, forstod jeg at jeg var ikke alene. Men jeg elsker å glede andre, så jeg har slengt med noen tegninger siden jeg vet du ønsker deg det. Håper du liker det. Med vennlig hilsen, Lina. Og vi har nesten samme etternavn, bare at du har G i stedet for K. Tusen takk! Jeg ser at du har laget tegninger her, og jeg er så spent på å se. Her er det første logoen min. Jeg synes det er så ålreit at dere tegner den. Pluss at han som har laget den logoen her, han også synes det er veldig, veldig morsomt at dere velger å tegne de. Kanalen hans er linket innenfor boksen, så sjekk ut hva han gjør på YouTube. Han driver og legger ut litt videoer her og der. Oh my god, det er meg som tar selfie. Ser dere mobilen? Grønne øyne også. Tusen hjertelig takk, Lina. Den var kjempesøte tegninger. Jeg fikk også med den her. Og det som er litt gøy, to sekk, jeg kan jo bare klippe den her. Det som er litt gøy da, det er at jeg har jo en nøkkel med en sånn her, som jeg fikk av dere for lenge siden, en av dere. Og så nå har jeg en til. Skal jeg henge den på da, eller? Yay! Yes, kult! Tusen takk, da har jeg to. Nice. Next. Fra neste jente står det: kjære Nelly, jeg er en stor fan av deg. Jeg har kjempelyst til å møte deg og Bea og Tina. Håper jeg får møtt deg en gang. Jeg har fulgt deg i 2 år på YouTube. Jeg elsker å se på videoene dine. Jeg er 9 år og kommer fra Nes. 9 år! What? 4 fakta om Nelly. Flink til å sminke seg. Elsker cola. Liker fargen rød. Er flink til å lage videoer. Tusen takk! Det står ikke noe navn! Oh my god! Det er meg tegnet med 9-åring, så sinnssykt søtt. Tusen hjertelig takk! Det lå noe mer greier oppi her. Jeg har fått en gave også. Godteri! Ja! Godteri! Fikk jeg 4 forskjellige sånne fruktkarameller. Tusen takk! Og et armbånd! Jeg så ikke det, men søtt pusekant! Her har jeg fått beskjed om å ikke nevne navn, og det er helt greit. Oi, der fløy det noen greier. Hoppla, hei, sånn! Ok, denne jenta her har skrevet 3 sånne her fulle ark.
Så da skjønner jeg at det er noe seriøst nå, og derfor så vil jeg ikke lese det opp på kamera. Og det er en sånn greie jeg har, at hvis det er noen som har lagd mye tid og energi i å sende brev til meg, så betyr det at det liksom er noe veldig sånn. Og da vil jeg på en måte heller sitte en dag og kanskje ta kontakt med denne jenta her, eller ta kontakt med en annen person som også sender meg sånne brev, og på en måte sette meg ordentlig inn i det og forstå hva det står, i stedet for å liksom bare rushelese gjennom videoen, hvis dere forstår. Så da velger jeg å ikke lese det opp på kamera, men sette meg ned og lese gjennom det selv. Men tusen takk, den sendte også med det her. Den var kjempekul, jeg elsker å fargelegge. Tusen hjertelig takk. Kjære Nelly, vet ikke om dette brevet når frem, men håper det. Den første videoen jeg så av deg på YouTube var under dyna 1, en venn som viste meg den. Allerede den gangen synes jeg at du var kjempemorsom, kul og tøff, som turte å snakke om sånne ting på YouTube. Det er ikke så mange som gjør det. Du er mitt forbilde og elsker videoene dine. Du er nydelig, snill, rar på en god måte, unik, fint hår, morsom, fin, spesiell, modig, smart, kul, sterk, beste YouTube-kanal og så mye mer. Du er deg selv, og jeg tror det er det folk liker med deg. Å gud av meg da, så søt! Du har lært meg mye, og jeg håper du aldri slutter med YouTube. Har abonnert på kanalen din, Bette. Jeg håper du liker tegningen. Håper du skjønner hvor Nelly er fra den her. At det er logoen min, ikke sant? Er det det du mener? Klem Gina, 12 år. Unnskyld for at det ser ut som du er sur. Nei, jeg smiler jo. Jeg har jo smilemunn, for faen. Hun forrige jenta som jeg ikke skulle lese opp brevet til, hun sendte meg også et armbånd som det står Together Stronger. Hun jenta som sendte det brevet her, lagde også med en sånn her. Jeg er litt usikker på hva det er. Kan man ha den på bordet og ha kopper på den, for eksempel? Stearinlys eller noe? Kan det være sånn liten duk? Følt med litt hår, det er alltid koselig. Thank you! Thank you very much! Neste her. Men jeg skjønner ikke, hvorfor skal dere gjøre det så vanskelig? Så jeg ødela brevet også. Det var teip overalt, når det ser skikkelig sur ut. Det var ikke meningen. Hei Nelly, jeg er en jente på 11 år i Gjerdalen, som ligger i Arendal kommune. Arendal kommune? Hvorfor sa jeg det? Jeg vil bare si at du er mitt største forbilde. Jeg er en jente som alltid har gitt opp ting som jeg har hatt lyst til å gjøre, som jeg ikke har klart å gjøre. Men du har inspirert meg til å stå for ting, og jeg vil som jeg vil gjøre. Når jeg har vært deppa, har jeg søkt opp deg på YouTube og begynt å se på videoene dine, og det får meg alltid i bedre humør. Jeg bare elsker deg og videoene dine. Håper du liker gavene fra meg. Har ikke stygg håndskrift. Det har du ikke. Hjertelig hilsen, Thea Anine. 11 år. Nomin, så sykt! Å, jeg har så lyst på dyr. Så ensom det er uten dyr. Ja, Camilla, hun er grisen min. Hun her har jo også sendt meg litt greier, da. Er det klistermerker i så fall? De var superkule. Jeg trenger å pimpe opp Mac'en min litt, så jeg tenkte at ja, kanskje vi kan henge den opp der. Og hårspenner med sommerfugler på. Oi, de var spesielle. De er sånn soft. Kasteknall. Åh, det her kan jeg pranke Camilla med. Bare kaste dette inn en sånn skvetter. Ja! Kødder du? Åh, så gøy! Jeg har ønsket meg en sånn her etter jeg så Camilla kjøpte en sånn der. Så har jeg hatt så lyst på det selv. Men altså, greia er jo at jeg tør ikke sette den på enda, siden jeg har ikke deksel. Altså, det eneste deksel jeg har er jo det her. Så jeg tør ikke. Men yes! Når jeg kjøper meg deksel til mobilen min, da skal jeg sette på den her. Sånn der ting som man har sånn. Ja, så kul! So thank you! What? Er det sånn her stressball-ting? Åja, på brevet her så står det at jeg ikke skal lese det foran kamera. Det er helt greit, men jeg kunne vise tegningen. Hun har tegnet «Det er en U», står det. Det var kjempesøt. Men jeg fikk med den her. What is this? Jeg ser jo at det er en banan, men så ser dere, hvis jeg sånn, det klemmer den sånn, så blir den sånn, og så bare går den ut igjen, liksom. Den var så deilig å ta på. Åh, jeg har lyst til å bruke noen sånn stress på. Da tar vi siste brev her. Åh, så kult brev! Det var dritkult! Til Nelly fra Frida, 18 år. Nei, da, jeg er 13. Du er verdens beste YouTuber ever. Har sett de fleste videoene dine, og de er dritbra. Her har du et dikt. Roser er røde, en blåveis er blå. Kaniner er søte, og det er du også. Så du liksom tegner en rose og en blåveis på en smiley. Her er et viskelær. Tusen takk for det. Litt rart dikt, men håper du likte det. Elsker videoene dine. Ha så stor pris. Og hvis du kunne følge meg på Instagram, jeg heter frida.aurora. Jeg så deg en gang på butikken, men turte ikke gå bort siden du var med noen andre. Sorry for at alt er så rotet på arket. Vet du hva, jeg synes det var kult det. Jeg digget det. Det er bare å komme bort. Herregud, jeg blir sinnssykt glad når dere kommer bort og sier hei. Selv om jeg blir litt stresset, selv om jeg sier mye teite ting, og selv om jeg oppfører meg sånn
bæsj, så blir jeg veldig glad for at dere kommer bort og sier hei. Det er veldig, veldig varmende. Hun sendte meg Pokémon-kort og en ball. Tusen takk, Frida, Aurora. Bruker du begge navnene? Siste ting før vi avslutter, så vil jeg bare vise dere den colaen her. Det var to jenter på meetupet som ga meg den her, og her står det Hei, Nelly Brus. Det er en flaske cola, og som dere ser så yes, jeg har snart drukket den opp. Jeg hadde egentlig tenkt å spare den til videoen, men jeg klarte ikke å være. Det er cola, ok. Og disse jentene heter Kajsa og Tiril, og jeg husker dere så godt. Dere var så søte, og de har også laget en postkasse her. Så oppi her så er det brev da som jeg skulle lese. Skal vi se. Vi drømmer om å sitte og snakke med deg liksom ordentlig. Du betyr veldig mye for oss. Du sier mye bra samtidig som du er morsom. Håper du liker colaen. Du får oss alltid til å le. Kjempeglad i deg. Klem Kajsa og Tiril. Vi er 0-3-ere. Siden du sier at abonnentene dine går på barneskolen. Jeg elsker deg. Og her så står det liksom telefonnummeret dem, så det skal jeg ikke vise. Nå står det PS. Det var du som fikk oss til å like håndskriften. PS. Det var Tiril som skrev Og jeg er best i norsk. Haha. Kajsa. Tusen takk, jenter. Jeg likte ikke colaen, jeg elsket den. Dere er så søte, I love it! Tusen hjertelig takk alle sammen for alle tingene dere har gitt meg, og kjøpt eller hva dere har gjort. Jeg setter så enormt stor pris på det. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei då!